Oi, vi blir skutt på. Vi må holde oss jævlig lavt. Og så bare løper på veien. Bare under det. Bare slenger du ut der. Vi springer sammen. Jeg håper ikke Bibi sur på oss, men jeg orker ikke å krype. Fuck it. Fuck it. Klar. Ferdig. Gå. Det var begge to. Om jeg føler meg til bry nå? Ja. Jeg føler meg så jævlig til bry. Men jeg er ikke tatt. Nei, men du må bli med og bære. Fy faen. Må vi bære de? Yes! Situasjonen nå, så har vi to som er såret. Måten vi kommer til å gjøre det på. Jeg kaller inn kampvognstøtte, kommer og støtte. Vi kaster den røyken vi har for å skjerme oss. I tillegg så vil vi ha LMG-en i stilling, nedholdning mot huset. På ordre, iverksett røyk. Dere to tar Annika. Du og du tar og Martha. Ok? Vi er klar. De skjøter oss rett ned, Annika. Uten problem, liksom. Å, herregud, hva skjer nå? Vi har sjekk etter blødninga, prøv å sparke blødninga. Annika, hvor er du skutt? Er du med oss? Annika, nå trenger du videre. Annika! Åh! Du lever! Hva er søtt da? Ja! Får du puste? Det er så vekk! Ja! Ok. Åh, det var mye bedre. Annika, hvilken dag er det? Morgen er Annika, fredag. Helt riktig. Det er takk om fredag. Du lever. Annika, du lager ute i det. Jeg er glad i det. Hva er stadiet her? Hun kom tilbake til livet. Hun er i livet? Ja. Nei, altså, hun sa til oss at hun vil dø, men så kom hun til livet, da. Okay. Det er det vi vet. Du har ikke noe pulsen, du har død. Det var det vi fikk beskjed om. Du har fått beskjed om at det er pulsen? Ja, det stod at det var død. Nei, ikke beskjed, det stod at det var død. Jeg måtte. Vi startet tre kompresjoner, og da var jeg tilbake. Ja, det er bra jobba, gutta. Takk. Takk, okay. Takk. Siden behandlingen var så bra, så får du bli med videre. Behandlingen var så bra, så får du være med videre. Man, it feels good to be alive. Du er klart å sitte opp. Sitt opp i vogna der. I verksett. 5 på, 40. Så vi skal inn og ta det huset. Håkan, det var helt sjukt når de dro meg. Det er den villeste jeg har vært med på i mitt liv. Hjelp meg. Vi kan ikke gå ut her som bitches. Nei, det er fjerde etasje. Du vet ikke jeg sier, kom an. Hæ? Vi er et lag. Vi skal løse det sammen, og beste måten vi gjør det på er å snakke med hverandre. Ja, det er jeg må ikke skuffe de. De er så flinke. Det er ikke noe de, det er bare oss. Se på det laget her. Vi skal være de beste spesialsoldatene som har vært innom Telemarksbataljonen. Jeg må ha en kill i det, så jeg har et drap på hendene mine. Jeg gjorde ikke dette som var her. Det er fra 4. etasje, fra kanalen, fra YouTube. For en helt. Ja. Jeg er egentlig pasifist, jeg bare tør ikke å si noe. Som du er flink. Du, jeg synes du er flink. Ja, du er flink, ja. baby! Og nå skjer det, nå skal jeg fange. Nei. What the fuck is going on? Og Martha! Vi kommer til å, når vi skal inn og ta det huset, så er huset satt inn med glassruta. Så dere må bryte dere inn gjennom den glassruta. For å komme inn i huset. Ruta kan være litt høy, så man må kanskje stige for å komme seg opp til ruta. Da har vi teleskopstige. Veldig enkel å operere. Kan justere til den lengden man ønsker. Bare husk å dra ut fra bunnen. Slik. Da låser den. Sånn. Så kan man da velge den høyden man vil. Martha! Stige! Stige! Stige!
Ta den! Ta andre siden. Nice. Jeg tror du skal ta det vinduet der. Herre! Shit! Det er litt for langt. Ja. Fuck! Det vi gjør. Det litt for langt. Vi tar den tilbake. Vi tar den litt tilbake. Fuck! Jeg skal vinne! Jeg kan ikke stå sånn tilbake! Ok, ta den ned. Nei, lavere stige. Du må klappe, du må gjøre stigen lavere. Hvor er den ringen? De er under der, du ser den. Ringen er der. Dette er Tangerudbakken i Afghanistan. Der. Sånn. Sånn. Det er gutt. Dra den ut. Nei. En til. Men nå er det ikke trygt. Hvordan? Altså, dette er ikke trygt. Sånn reelt da, så tror jeg det hadde vært drept allerede. Jeg kaster bare ball, men jeg tror kanskje at det var... Ok. Jeg går ikke dette da? Jo. Er det bra? Litt lenger opp. Jeg tror du skal sikte på vinduet. Hvorfor skal jeg sikte her? En steg kan ikke stoppe oss med å krøpe rundt. Kom igjen, Fagan. Helvete. Der. Skjegju. Fagan, ikke gøy? Jo. Nei? Jo. Er det bra? Ja. Stå da? Ja. Stå? Ja. Stå ut på. Ja. Hva skjer? Det går ikke! Hva mener du? Det går ikke! Han er jo ikke inn til veggen! Hæ? Han er jo ikke inn til veggen! Ja, faen da! Han var en til! Ja, ja. Det er bra! Enda litt høyere opp! Hæ? Litt høyere opp? Nei, det skal rett under vindueskarmen! Vi får beskjed om! Det er rett under, ja! Faen, Big Ass! Nå må sikte meg! Så tar vi sikringen av! Ja! Hæ? Ja! Ha det bra! Ja. Her skal du ta av sikringen, da! For å unngå kuttskader sånn når vi går gjennom den ruta, så er det viktig at folk har på handsker og heldekkende uniform, som sagt. Og man må renske ruta tilstrekkelig for glass, sånn at det ikke stikker masse glasskår her og der som man kan skade seg på. Så her har vi renska i demorute. Hvis det er mer glass enn det man ser i ruta her, så får dere ikke gå inn. Da må vi jobbe mer. Det vi bruker for å renske, er det verktøyet her. Man holder sånn. Ikke slå sånn. Hva skjer da? Da får du øya på fingeren. Ja, øya på fingeren da. Ja. Karsten! Voksen mann! Sorry, men militæret, du kutter hånda di! Ja, i tillegg så er det ikke noen motstand i glasset når du slår med kraft, så det vil si at du da hele hånda vil gå gjennom. Så da slår vi sånn. Så da stopper verktøyet i vindueskarmen. Ja, ok. Når du skraper da, så er det bare å jobbe langs karten. Sånn. Kan sjekke døra først, eller om den er åpen før vi knuser ut, eller er det... Godt spørsmål. Jeg pleier ofte å banke på først, jeg bare sjekker, er noen hjemme? Nei, greit. Andre spørsmål til det? Nei. Men er det riktig vindu? Ja, det er riktig vindu! Kom igjen da! Kom igjen, Kasse! Kom igjen, Kasse! Kom! Ikke slå sånn. Morgan! Det tar for lang tid med innbruddet til NRK. Sitt av, gjør innbrudd i Tote. Karsten, er du ferdig? Det går litt mer effektivt på siden her. Karsten! Ja, jeg går inn nå. Er du ferdig? Forsiktig med hodet mitt. Du må renske mer av ruten. Rens! Mer av ruta! Jeg kan være med Hilde. Faen! Jeg står litt bak deg, ja. Ikke med båtene! Jeg har den ikke inni! Jeg trenger deg, ass! Å, fy faen! Kast, hvorfor kaster du den inn? Er ikke dum? Ja! Ja! Jeg trenger den! Ok, er sikringa. Hva var sikringa her igjen? Ja. Er sikringa av, rett? Bro, er sikringa av? Ta den på, ta den på. Ja. Trykk inn. Ja, ja. Karsten! Hæ? Jeg er død! Å, er du død? Ja! Kom da ned da hvis du er død! Helsike! Kom igjen!
Ja, men jeg kan miste. Vi må ha den krusegreia. Det ikke renset nok. Det ikke renset nok. Maga har jo bet på den tingen hele turen. Ja, men jeg kaster den inn da. Du død? Ja. Du må legge den ned. Oh, dekk meg, Herman! Dekk meg! Jeg er død. Ja, jeg vil være med, da. Watch out! Vi trenger hjelp! Here we go! Stakk opp på Martha, så går det. Sikre opp trappa, sikre opp trappa. Det er verdt det! Kan jeg gå opp? Hva er planen? Nei, vent, vent. Bare hold sikring og sikring. Men gjør ikke gjør klamme inn i min. Sikre trappa. Ok, Magan, du først. Ok, jeg trenger en som backer meg. Go! To finner oppe! To finner! Sjekk at de er skutt og bekjempet, og meld tilbake status. Skal jeg sjekke om de er døde? Ja! Ok. Han her ser ganske dev ut. De er døde begge to. Jeg har skutt dem 17 ganger i trynet, så jeg regner ikke med at de lever. Men jeg er drept, jeg også. Jeg ble drept. Jeg er død. Er du død? Jeg er død? Hvordan skjedde det? Hvem var det du som skjedde med, Martha? Det kan være meg, altså. Det kan godt være sikkert at det var meg. Sorry. Godt jobb i dag. Men sånn helt ærlig, hadde du tatt oss med i krig? Det var et par måneder med trening først. Ja. Litt mer trening, ja. Det var den stigen som fucka opp for alt annet, føler jeg satt. Ja, takk for innsatsen. Bra jobba. Hvis jeg skal trekke fram et par ting spesielt, så synes jeg det var veldig bra jobba når vi måtte åle oss over det åpne området. Alle som åla kom så overtrykt, så det står det i respekt av. Litt tull med stigen her. Men det er sånn som kan skje. Og bra jobba med ryddingen inn i huset. Hvis du skal kåre en beste soldat, så tror jeg vil trekke fram stigemann. Det er jo det, hva faen? Er det meg? Ja. Jeg skal holde inn. Ja! Kan jeg få premie? Kan jeg melde meg inn? Ja, vi har opptak hver vår. Ok. Jan-Fredrik Karlsen, kom frem. Dette er vårt kamera. Jeg står der i 20 minutter. Hei, hei, hei! Ikke kom her og klage. Nå vant jeg. Nei, ta tapen. Du vant på en hand. Han ville inn i militæren. Jeg var for sjukket. Dere ville ikke ha meg. Så nå. Come back. Karsten søkte. Come back. Big boy. Fikk du closure? Nå fikk jeg closure. Nå følte vi veldig bra, Michael. Det går bra hjemme. Vi tusen takk for alt du har lært oss, at du har holdt ut med oss. Og unnskyld for at meg og Annika så klart sprang over slagmarka. Det var unvendig. Jeg må bare beklage det. Ja, ja, virkelig. Skriv i kommentarfeltet hvordan du vil se oss dø neste gang. Ha det. Takk for at du så på. Vi er glad i dere. Peace! Kan jeg kommentere, ja. Kan jeg kommentere på filmen? Nei, på i kommentarfeltet. Ja, du kan kommentere, så klart Herman. Jeg trenger ikke å si det nå, men jeg har tenkt til å skrive. Da er vi spent på hva Herman kommer til å skrive i denne videoen. Ha det! Kan jeg gå inn? Nå skal du være sånn som ligger for å skrive bildet nå. Nei, det er ikke det. Du må jo ikke dekke frem, ikke da. Legg deg ned. Legg deg helt ned. Dette er den gjengen du ikke er keen på å møte ute i felten, ass. Fy faen.